Hallo alle sammen, velkommen til en ny video på kanalen. I dag skal vi ha en infovideo, og som dere kanskje ser, så er det facecam. Det er facecam. Facecam! Yay! Men Niklas, så i dag skal vi bare snakke om et par ting mens vi spiller survival games. Og plopp, så var vi inne. Jeg rakk ikke å ta parkour. Hvis det er dårlig gjort. Ja, legg inn i kommentarfeltet hva du synes om facecam da. Jeg synes i hvert fall det er veldig spennende å begynne med det. Jeg håper ikke jeg ser ut som en idiot. Ser du ut som en dass? Ja, ikke sant? Det hadde vært pinlig om noen hadde kommentert det. Ja, men det er du som redigerer det da, så det er... Ja, men jeg ser på meg selv nå. Ok. Så... Første ting vi har tenkt oss å snakke om nå, det er at det ikke ble noe The Crew om tirsdagen. På grunn av sykdom så fikk vi rett og slett ikke tid, og det var litt for mye stress å klare å fikse det. Så jeg håper dere synes det er greit. Jeg vet at The Crew er en ganske populær serie, for jeg ser at den får mange views og sånn. Så bare stay tuned, det kommer mer av det. Skriv navnet mitt. Ditt? Ja, det var noen som skrev det. Wrecked. Det er egentlig veldig slemt å gjøre det. Ja. Så bare dere vet det, da er det, da var det ikke noe The Crew på tirsdagen, beklager for det. Hey, wait for me. I will. Bare, sånn, jeg måtte flytte sverdet mitt. Neste ting, det er at det vil komme litt lite videoer nå i nærmeste fremtid. Du. Oi, dæven steike, se her. Så det vil komme mye tech-kit da, med fog. Dæven, nå hørte jeg noe. Det var meg. Åja. Rakk foten. De her er bedre. Ja, som var det. Ja, kanskje, jeg vet ikke. Stone Axe. Skriv i kommentarfeltet. Ja. Nå fikk jeg sånn fin chestplate også. Vær så god, nei vel. Jeg vil kaffe her. Så, velkommen. Ja, kommer mye tech hit, eller mye og mye. Det kommer en gang i uka, som vanlig, på lørdag. Fordi vi er veldig interessert i å lage mer av den serien. Så det kommer det mye av. Så hvis dere ser, så har jeg byttet navn. Ja, Max Gamer 1 i stedet for Max Wolf. Jeg har enda ikke byttet navn, jeg heter fortsatt Max Max, men jeg har jo bare planer om å bytte bokstav, eller bytte om noen store bokstaver og sånt, så. Hvis dere vil bytte navn, så bare les på, hva var det, mojang.com, eller et eller annet. Ja, det er mojang.com, bare sjekk der, lag dere en bruker på mojang.com, link den sammen med Minecraft-brukeren din. Og... Trenger ikke å lage det. Nei, I don't know. Jeg tror dere finner ut av det. Jeg har ikke peiling på hvordan det fungerer. Wow! Skal du, vet du? Han var norsk. Det var synd. Ja, ok, så The Crew og FIFA vil jo bli litt utsatt med da. På grunn av at jeg skal på hytta med familien den helgen her. Så jeg får rett og slett ikke tid til å filme det. Jeg glemmer det. Det er deg. Jeg vet ikke. Jeg er på andre siden av toget. Jeg glemmer at det er facecam. Vent litt. Nå glemte jeg lyset mitt. Jeg har så fint. Oi. Se deg. Skorpionlys. Ja. Jeg finner ikke deg, ja. Ser dere det? Det ble bra. Hvor er du? Er du ved toget? Det er hyperhastighetstoget. Jeg fant deg. Der er du, ja. Ok. Tredje punkt, det er at det ikke er lenge igjen til GTA 5 kommer til PC, og det kommer det nok til å komme mye av. Jeg tenker at jeg snart må ta en... Oi, vi blir skutt etter. At vi snart... Ok, vi kommer tilbake til det punktet der. Niklas, du må hjelpe meg! Ja. Nei vel. Nå bør du ta den, altså. Nei. Ok, det passet litt bra avsluttet der. Vi var ferdige med alle tingene vi skulle si. Vi får bare drøye en litt rann, sånn at vi bare får dratt ut videoen litt rann.
Det kommer snart GTA 5 til PC. Vi kommer til å kose oss mye med det. Det kommer til å komme masse videoer. Og når det kommer, så vil jeg kanskje slutte med en timeplan på kanalen, bortsett fra Tech It på lørdag. Fordi Folk som Gaming har selvfølgelig en timeplan som dem må følge. Så gå og sjekk ut dem. De lager veldig mye bra videoer. Masse forskjellige synsperspektiver og sånn også. Det har ikke jeg tenkt å begynne med. Gå og sjekk ut dem. Ja, det er bra. Så skriv gjerne i kommentarfeltet hva dere syns om både facecam og disse nye ideene om forskjellige ting. Kommenter om dere har noen spill dere har veldig lyst til å se meg spille. Jeg har ganske mye spill. Ja, det har jeg. Legg inn en like om dere likte dette her. Legg inn en like om dere vil ha mer facecam. Facecam er bra. Legg likes. Legg igjen likes. Så prekes vi i neste episode. Ha det bra. Ha det. I seek you.